Så vær så god, Hanne. Takk, takk. Ja, jeg skal holde et foredrag her. Og denne presentasjonen her er et resultat av arbeid som jeg har gjort sammen med flere andre kollegaer i NIBIO. Så dere ser at det er flere enn meg som bidratt til dette foredraget. Kristin Daugstad, Synnøve Grenne og Ellen Svalheim og Jørgen Todnem som jeg har jobbet sammen med. Det jeg skal snakke om, det er biologisk mangfold, artsmangfold knyttet til utmarksbeiter. Hvordan grasetere over tid former seminaturlige økosystemer. Jeg skal si litt hva det er. Eller økosystemer med seminaturlig preg og hvilke arter vi finner der. Jeg skal si litt om naturtypenes tilstand og verdien som fôrressurs. Og om beitemønstre hos storfe på utmarksbeite. Hvor beiter de? Hva beiter de? Hvor hviler de? Og hvilken betydning dyrenes beitemønstre har for det biologiske mangfoldet. Biologisk mangfold, hva er det? Det er mangfold av økosystemer, arter og genetiske variasjoner innenfor artene. Og de økologiske sammenhengene mellom disse komponentene. Og alt henger jo sammen med alt, som det heter. Så hvis noen arter lever jo i tett samspill og er avhengig av hverandre, og hvis den ene forsvinner, så forsvinner kanskje også den andre. Så skal jeg forklare et begrep som brukes videre i presentasjonen nå da, dette med seminaturlig. Hva betyr egentlig det? Dette her er jo et litt sånn nytt begrep som kommer fra et nytt vegetasjonskartleggingssystem som heter Natur i Norge. Før så kalte vi det bare kulturlandskap. Men nå er det mange som bruker ordet seminaturlig, og det betyr at det er moderat endrede økosystemer. Det er for eksempel naturbeitemarker, gamle slåttemarker, beiteskog, hyslinghei, slåttemyr og så videre. Felles er at det er nok så moderat påvirket da, av menneskelig aktivitet for å skaffe fôr eller beite til husdyr. Så det betyr at disse økosystemene de er ikke sterkt endret. Det vil si de har ikke vært pløyd eller innstått med kultiverte arter. De er ikke sterkt gjødslet eller sprøytet. Så det er økosystemer, helhetlige økosystemer, som er avhengig av beite eller slått for å bli opprettholdt. Og slik natur, slik beitepåvirket natur, det har vi hatt i Norge i lang, lang tid. Som denne figuren her viser, en veldig fin bok som heter Skjøtselsboka for kulturlandskap og gamle norske kulturmarker. Der har jeg hentet denne figuren fra, og setring har vi hatt i over 2000 år. Vi har hatt beiting på lynghei, inkludert brenning og sviing av kystlynghei i over 4000 år. Beiteskogen har eksistert i over 6000 år, så som dere ser, vi har hatt beite i Norge i tusenvis av år. Og beitedyra, de preger og former naturen vår. Det gjør de på forskjellig vis. Dyrene har selvfølgelig beitepreferanser og endrer dermed konkurranseforholdet mellom artene. De tråkker og lager hull i vegetasjonsdekket, og det gjør at det er lettere for ettårige arter å frø seg, og også for flerårige arter. De endrer på næringsforholdene i landskapet. De har gjerne plasser som de foretrekker å ligge. Der blir det mye møkk. Og så har de andre plasser hvor de foretrekker å beite. Så det er også en måte de påvirker vegetasjonen på. Og så får vi da planter som er beite- og tråkktolerante. De blir det mer av i vegetasjonen. For eksempel
en del gress eller grasarter. De har jo lave vekstpunkter, sånn at hvis de beiter seg, så kan de fortsette å vokse. Det er flere arter som takler godt beiting og tråkk. Og det bidrar til økt rekruttering og spredning av planter. Det skal jeg også si litt mer om senere. Hva er litt karakteristisk da for disse artene som vi finner i beitelandskapet og i utmarka? Det er gjerne lyselskende og konkurransesvake arter, fordi beiting og tråkk forstyrrer konkurranseforholdet mellom artene, slik at det gir rom og muligheter også for de konkurransesvake artene. Og disse artene de har ikke som strategi å bli veldig store og kraftige og skygge ut andre arter, men de har som strategi at de tåler rett og slett litt stress og forstyrrelser som beitedyrene medfører. Men de må ha det lysåpent. Hvis man gjødsler utmark, så har det en negativ effekt for det biologiske mangfoldet. Og da snakker jeg om ekstra tilført gjødsel utenom det beitedyra selv gir. Da gis det rom for at storvokste planter får bedre forhold og skygger ut lavvokste planter. Og det er også sånn at en del av artene de tåler rett og slett ikke sterk gjødsling, fordi i europeisk flora så er det mange arter som er tilpasset et liv i næringsfattige grasmarker med store grasetere. Det skal jeg også si litt mer om. Det er mange forskjellige organismer da, som lever i kulturmarkene, ikke bare planter, men vi har mye beitemarksopp. Og disse plantene er også viktige for en del insekter. Humler og bier og sommerfugler. Så det er ikke bare planter som er begunstiget av beite, det er mange andre organismegrupper i tillegg. Så er det en del som lurer på hvor kommer disse artene opprinnelig fra. Altså, semi-naturlig mark er jo ikke natur. Det er jo en natur påvirket av mennesker. Men disse artene har hatt sine naturlige voksesteder en gang i tiden. Vi vet ikke nøyaktig hva som er historikken, men vi ser for oss at dette er arter som har trivdes på åpne gressletter, som ble beitet av store grasetere, urokse og andre dyr som nå er utdødd. I dag så overlever disse artene i det ekstensive lysåpne kulturlandskapet, fordi vi har mistet denne typen natur. Så de har på en måte flyttet inn i et menneskeskapt landskap hvor de kan overleve. Så skal jeg si noe om naturtypenes tilstand og verdien som fôrressurs. For hvis utmarksbeitene ikke lenger blir beita, så gror de igjen. Men gjenopptas beiting, så forbedres beiteverdien betraktelig på få år. Da blir det mer gress og eller gras og lavvokste urter i fjellsjiktet. Men gjeninnføring av husdyr er ikke alltid nok. Noen gjengrodde utmarksbeiter trenger i tillegg å bli ryddet for busker og oppslag av trær for å få tilbake beiteverdien. Så hvis det er for tilgrodd, så vil ikke beitedyrene greie å åpne tilstrekkelig for gras og urter. I flere studier på beitedyr i utmark så har vi benyttet GPS-er og radiobjelle for å finne ut av hvor dyrene går. Vi har også fulgt dyra og registrert hva de gjorde samtidig som GPS-en logget tid og posisjon. Og på den måten så har vi kunnet bruke GPS-data til å modellere atferd, beite, hvile og gange. Og vi har funnet fram til modeller som stemmer godt med den faktiske observerte atferden. Beitedyrene i et prosjekt som jeg skal snakke litt om nå, de var utstyrt med GPS og telespor i store deler av beitesesongen.
Og de modellerte GPS-dataene ble koblet til vegetasjonskart, og dermed så fikk vi en oversikt over hvilke vegetasjonstyper dyrene beitet mest i, hvilke de hvilte mest i, og hvilke de bare gikk rett igjennom. Og her har vi et bilde av en ku med GPS-en under halsen. I tillegg så er det en sånn telespor enhet der, den oransje. Og så har vi Jørgen Todnem, kollega, som nå er blitt pensjonist. Han er fortsatt litt med i det vi jobber med her i NIBIO. Han har gått og fulgt dyra sammen med oss andre og notert hva de har gjort. Og så har vi brukt disse observasjonene til å forstå GPS-posisjonene da. Så dette er et prosjekt som gikk i Steinsetbygda i Valdres i Etnedal. Her er det et vegetasjonskart over Steinsetbygda som vi har lagd før dette prosjektet startet. Så det var et greit utgangspunkt. Og her har dere et bilde av hvor kyrne gikk. Øverst til venstre så ser dere sånne GPS-spor, disse svarte linjene, mens i bildet til høyre så er det da de vegetasjonstypene som kyrne vandret i. I dette prosjektet så studerte vi også sau, men det ble litt mye å gape over på 20 minutter, så vi har skrevet en rapport. Dere får henvisning til den på slutten av foredraget. Så, men i dette foredraget så snakker jeg mest om kyr og hva vi fant ut på ammekyr. Da fikk vi en oversikt over hvilke vegetasjonstyper som ammekyrene beitet mest i, hvilke vegetasjonstyper som de hvilte mest i, og hvor de gikk mest. Og som dere ser så har jeg ringet rundt noen av de viktigste typene her, som er tatt ut fra kartet. Seminaturlig eng, som da er naturbeitemark eller gammel slåttemark. Skogsmark har de vært mye og beitet mye i, og det har også vært noe på seminaturlig myr. Det er jo da gamle slåttemyrer, som ikke lenger blir slått, men som fortsatt har et preg av å ha vært slått. Mye gress og starr og planter som også hører hjemme i eng, som da også finnes på slåttemyrene. Så har vi kartlagt forskjellige planter som finnes der hvor de aktivt beiter. Her ser dere Kristin som studerer en flate på 4x4 meter og registrerer hvilke planter er beitet på og hvilke er til stede, men er ikke beitet på. Det som vi så etter hvert var jo at beiteplassene de lå i skogen, som jeg sa, og en del på seminaturlig myr og en del på seminaturlig eng. Det var når vi så på hva som var registrert av vegetasjonstyper på vegetasjonskartet. Men vegetasjonskartet er jo i en litt grov målestokk. Så når vi fulgte dyrene og så aktivt hvor de faktisk beita, så ble bildet litt annerledes. De rutene som vi registrerte arter i, de lå nemlig egentlig i andre vegetasjonstyper, særlig det som blir kalt for seminaturlig eng da. Så selv om vegetasjonskartet viste at de var i skog, så var det engflekker i skog som ble beita. Det er ikke så rart, de er veldig glad i gras og urter. Og det finner de på de mer åpne flekkene, kanskje rester av tidligere større åpne arealer som nå har grodd igjen. Til venstre på det bildet her så ser dere
en slik engflekk, svak kalkrik eng med mindre heltvegg. Her er det egentlig en ganske stort areal, mens inne i skogen, bildet til høyre, så ser dere en engflekk, hvor det er rett og slett en lysning i skogen. Sannsynligvis har det vært mye mer åpent her for 60-70 år tilbake. Så konklusjonen ble at dyra beiter mye i det som er kartlagt som semnaturlig eng, og de beiter mest på åpne enger med liten andel trær, men også i enger som er i gjengroing. Og de beiter i 80% av skogsmarka, men skogen er en blanding av eng og skog, såkalt beiteskog, og det er engflekkene som dyra oppsøker. Og dyra finner da de mest produktive områdene, som også inneholder stort artsmangfold. Og inne i skogen så var det høyest beitetrykk på skogsmark som har mindre enn 50% tredekning, lysåpne skoger. Her kommer en liste over hva vi registrerte av planter som ble spist. Den lista er lengre enn det som er på dette lysbildet, men dere finner det i rapporten. Men som dere ser så er det en allsidig meny. Det er jo både mye gress, engkvein, smyle, kvassbunke som nytt navn for sølvbunke. Og det er mye forskjellige urter. Det er også bjørk, og det er vier. Så de har en veldig allsidig meny, selv om hovedmenyen er gress. Hvor hviler beitedyra? Ja, de oppsøker gjerne åpne og tørre plasser i terrenget med litt oversyn. Og her har de lagt seg ned i et område som de også benytter til beite. Mens her har de lagt seg ned i et hogstfelt. Så rydninger og hogstfelt i skogen var også populære hvileplasser, tørre og oversiktlige steder. Så kommer vi kanskje nå til hovedkonklusjonen på arbeidet vårt. Dette er et nyhetsoppslag som vi hadde for noen år tilbake, at beitedyrene er viktige for genbanken i utmarka. Og hvorfor sier vi det? Vi har nemlig også sett litt på hvilke spredningsstrategier disse plantene som vi finner i utmarka har, særlig da på de plassene som blir beita. Og de fleste av disse plantene her er avhengig av dyr eller mennesker til å bli spredt. Så av de plantene som ble beita, så var 40% hadde som spredningsstrategi at de ble spredt med dyremøkk. Og 17% hadde som strategi at de ble spredt utenpå dyr. Så dyrene de bidrar til at frø kan spres over store avstander, for eksempel ved at de henger fast utenpå dyra og faller av på en annen plass. Og denne sauen her, den spiser engomleblomblader, en plante som trives på lysåpne plasser i terrenget. Beitingen bidrar til å holde landskapet lysåpent, men det er ikke den eneste fordelen det ved beitedyrenes tilstedeværelse, for rett ved så står det en engomleblom i frøstadiet, og frøene har utvekster som gjør at de lett henger fast i pels og hår på dyra som går forbi. Og når de faller av, så kan det hende at dyr befinner seg på en annen egnet plass for engomleblomfrøene til å etablere seg der. Og gi opphav til nye planter. Og hvis det da sto noen engomleblomplanter på denne plassen fra før, så kan det jo skje at gener utveksles, og da er det en større sjanse for at plantene får levedyktige frø, at populasjonene overlever på sikt.
Så selv om disse engflekkene som dyrene går til er veldig isolerte, mye skog rundt, så er dyrenes tilstedeværelse veldig viktig, fordi de går og oppsøker akkurat disse åpne flekkene og hjelper da plantene med å spre frø og at genbanken vedlikeholdes. Og en del frø tåler også å gå gjennom fordøyelsen til dyra, og de kommer ut på en helt annen plass enn der de ble spist. Så frø kan derfor også spres med husdyrmøkk. Og i utmarka så finner vi da veldig mange planter som er tilpasset å spres med husdyr, enten utvortes eller da innvortes. Helt til slutt så har jeg satt opp noen grunner til å opprettholde utmarksbeitene. Det har kommet en helt ny rødliste nå, og på den nasjonale rødlisten over sjeldne og truede arter i Norge, så er det hele 29% av artene som er knyttet til kulturlandskapet, altså seminaturlig mark. Og dette er fordi vi har lite seminaturlig natur igjen i Norge. Vi vet ikke eksakt hvor mye vi har. I naturbase så var det i 2018 bare registrert 1100 kvadratkilometer, og det utgjør 0,3% av det totale landarealet i Norge. Vi har sannsynligvis mer enn det, for det er mye som ikke er registrert i naturbase også, men i forhold til andre naturtyper så har vi ikke mye seminaturlig mark. Hvis vi opprettholder gress- og urterike utmarksbeiter, så vil det være et verdifullt bidrag til å bedre leveforholdene for pollinerende insekter i Norge. Det er noe som vi har fokus på i NIBIO. NIBIOs nasjonale overvåkingsprogram for karplanter i beitemarker viser at mange planter som er viktige for pollinatorer er på tilbakegang. Det har vi også gitt ut en rapport på. Og så er det et argument til. Produktiviteten er en bekymring i forhold til matsikkerhet, selvforsyning og produksjon av kjøtt og melk basert på våre egne ressurser. Da har jeg kommet til veis ende her og sier tusen takk for oppmerksomheten. Og dere ser her den rapporten som jeg nå har gitt dere en del resultater fra, som dere kan finne på nettet.